Yes! Velkommen til hvordan spille på flasker. Til dette så trenger du noen flasker. Jeg ville sagt prøv å bruke de små flaskene. Hvis du ikke har små flasker, så kan du bruke de store. De er bare de ikke like enkle å spille på, og da må du ha en del vann i dem. Det er enklere å spille på de små. Du blir mindre svimmel av dem. Jeg sa dere disse to flaskene her, de er helt tomme. Mens den flasken her, den har litt vann i seg. Hvis du hører forskjellen, så hører du forskjellen. Og ikke kjempestor forskjell, men det endrer litt på tonen. Jeg tenkte at jeg skulle ha litt mer vann i begge disse to her. Jeg har jukset litt på forhånd, og prøvd meg fram med noe som jeg synes funker. Tenkte jeg skulle bruke de to øverste strekene her på disse flaskene, for å lage en liten melodi. Da. Ja, litt for mye. Så, fint. Så det den her. Perfekt. Ok. Det som er viktig å huske på når du spiller på en flaske, det er det at det er veldig lett å bli svimmel i hovedet av all blåsingen. Ta gode pauser, og husk å trekke dypt inn pusten mens du holder på. Sant, det er viktig. Bra. Så, nå har jeg tre flasker her med tre forskjellige mengder vann i. Nå kan vi høre lydene på de forskjellige først. Så vi ser om vi klarer å lage en liten melodi med dette. Ja, det var ikke så bra. Ja, vi prøver noe annet. Nei. Bedre. Enkel melodi, men det var en melodi. Det jeg kunne gjort nå var jo for eksempel hente fram en annen flaske. Her har jeg en stor flaske med vann i. Den er en del mørkere, så den er en del vanskeligere å spille på, for du må blåse egentlig litt kraftigere for å få det til. Men vi kunne prøvd å kombinere det sånn som det er, for eksempel. Nå gjelder det bare å prøve seg fram. Klarer du å få lyd? Det er jo kanskje det vanskeligste. Vi ser. Du ser. Prøv i vei. Og lykke til.